Ja? Det er deilig å få litt pust I bakken, så kommer det seg litt unna. Der Astrid S. Hvor da? Du kjenner henne, ikke da? Du sa at du kjente henne. Ja, jeg kjenner. Hei, Astrid. Den benna. Ser du den der? Halla. Introduserer seg, Morten. Nei, jeg kjenner Julie, venninna. Kjenner du han? Nei. Men kjente du ikke Astrid S? Jeg sa ikke at jeg kjenner akkurat Astrid S, jeg sa. Hun tror jeg at jeg kjenner hun som står der borte I stad. Så var det tilfeldigvis Astrid, men jeg kjente, trodde jeg nå at du var en venninne som av meg på videregående, eller en venninne av lillebroren min, eller noe I den turen der. Ja. Ja, vi bare murer på videre. Ja. Ja, det kult med gull. Vet du bare det, jo. Ja.